han har på slep. Det er Henning Olsen, som i alle år har fulgt oss her på disse opplysningene. Mette Håkon, han var mye mer pyntelig. Sånn gjør en instruktør. Så mine venner, så er det altså hopp nummer 1000 som Bergen Falsaklubb gjør i år. Vanligvis har vi gjort 1000 hopp i løpet av august. Men denne gangen er Helge Flataker, tidligere formann, som kommer her og altså gjør sitt hopp nummer 1000 for Bergen Falsaklubb og sitt eget hopp nummer 500. Så kjempeapplaus til Helge Flataker! Og siste mann han er jo bare ute for å feire 17. mai, det er Ole, som kommer i sin røde skjerm. Med 17. mai-flagget så får vi se om han er frisk nok til å gå gjennom fontenen. Det ser ut som han styrer utenom. Og der er siste mann nede, og nå har vi kontakt med flyet. Og siden du gjerne vil bevise at det er et fly fra Sør-Afrika, så kommer det nå ned over hodet på oss om ca. 1 minutt, eller merkeregistreringsnummer Zulu Sierra, det har jeg neppe sett før. Her er flyene. I Norge har flyene LN Lima November, men dette er altså Zulu Sierra fra Sør-Afrika. På veien opp hit til det eneste de har gjort det å gå og kikke på pyramider mens de har fuglet i Egypt. Men nå er det altså her på oss i sommer på oss, og for de av dere som har lyst til å bli falshoppere, så er det veien.